Hei, mine beste venner, mitt navn The Johnny Boy Baby Girl. I dag er det faen meg fredag, og det betyr at enten skal du på skole, eller så er det helg allerede, eller jobb, eller what the fuck, I don't give a fuck. Men uansett, det er snart helg for de fleste av dere da. Men derfor vil jeg ta den her sjansen til å gjøre noe spesielt, men som aldri har skjedd meg før, for det er en taper, rett og slett. Jeg vil starte denne videoen med å si tusen takk, Markus og Stefan, for den fine gaven jeg fikk av dere. Når jeg kom hjem fra jobb i dag, gjett hva det var på døra. Fuckings fanmail! Og det er første gang jeg har fått det by hand on my fucking door. Og jeg vil da åpne det. Jeg skal nå ta og lese dette opp. For dere som tror jeg lager den her for å skryte, ja det gjør jeg. Så bare kos dere. På den her første står det From your best fan, Johnny Boy. Fra Stefan Hansen. My friendo, kan du spille Overwatch på kanalen? Du, Overwatch, sånn generelt spilling har en liten pause fra på kanalen nå, men etter hvert når jeg får bedre tid så kan jeg ta inn spilling igjen. Da kan jeg vurdere sånn som Overwatch. Så står det åpnes på video, please, of course. I'm a nice guy. Da tar vi og åpner den her første greia her, og så ser vi hva som er inne. Jeg er gruelig spent her da. Ok, det er et papir her. På den første siden står det Johnny Boy, verdens beste YouTuber. Du lager den beste underholdningen på YouTube. Hver dag jeg er sur eller ikke har noe å gjøre, eller bare vil se på YouTube, så er du den aller beste og morsomste i hele Andal, aka the world. Yeah, you got it right, Andal is the world. Jeg bor på Saltre, jeg også. Og han Alexander Jotun, det er fetteren min. Love you, Johnny Boy. PS, not gay. Så det må dere ikke tro at han elsker meg på en gay måte. Ikke det at det er noe galt i det, men han gjør ikke det. Tusen takk, Stefan, for den er perfekt. Nei, vent nå, faen meg litt der. Tegning her. Hvis jeg kan surfe på internett, kan jeg vel gjøre det på en kamel også? Haha! Og så har du med. Veldig bra. Veldig bra tegninger med og en kamel. Og det der ansiktet der, perfekt. Kamelens navn er Kamion. Kamion er kamelen. Jævlig kul kamel. Tusen takk, Stefan, for en perfekt gave. Tusen hjertelig takk. Neste brev, å, jeg er så gira. Fra din nabo, Markus, du er best. Jeg er ikke så godt kjent med naboene mine, men er det du som bor rett på utsiden av vinduet mitt? I don't know. Si fra. Ja. Please, send to autografer. Please. Seff. Selvfølgelig skal jeg sende to autografer. Vi åpner den. Her er det papir. Johnny Boy, verdens beste YouTuber. Du er den aller, aller beste på YouTube. Tusen takk. Du er kjempekul. Kan du spille GTA 5 mod på kanalen? Please! Som jeg sa om det der med Overwatch, jeg har en liten pause fra gaming på kanalen forløpig. Men jeg skal få til å få gaming etter hvert igjen når jeg har bedre tid. Men nå har jeg så jævlig lite tid. Det vil si jeg har trening, YouTube og jobb og alt det der. Jeg skal nok få det til en gang. Så står det du er best, og så er det en tegning av meg der. Tusen takk, Markus og Stefan. Jævlig deilig. Og for den første fan-mailen i brevform. Det er veldig gøy. Tusen takk. Det betyr jævlig mye for meg. Nå skal jeg sende autografen. Jeg regner med at dere to kjenner hverandre siden dere ga sånn på likt. Så jeg setter begge autografene opp i postkassa til den ene. For på den ene står det en adresse. Jeg skal ta det der. Og siden jeg er så kjendis så har jeg jo allerede en jævlig bra autograf. Ok, dere kan ikke se den ordentlig da. Men jo, der er den ene. Så skal vi ha den andre. Sorry hvis det er forskjellige. Det er fordi jeg ikke er så god til å lagre. Ok, de var ganske like da. Det var de. Jeg har bare så jævla svære konvolutter her. Righty, motherfucker. Da har jeg det her brevet klart her. Tusen takk dere to som sendte fanmail. Det er bare å sende fanmail, folkens. Ikke det at jeg føler meg så jævlig kjendis nå at dette trenger du, men bare kjør på. Men hva skal vi gjøre resten av denne videoen nå? Altså, vi kan ikke avslutte videoen allerede nå. Vi må jo gjøre noe spennende, så vi må jo få dykkeren til å le også. Ok, vi skal nå se litt på illusioner sammen. Sånne ting som fucker opp i hjernen. Altså, det er liksom sånn, ja, dere kommer til å skjønne det etter hvert. Jeg har aldri skjønt meg på det her. What the hell? Ok, det ser ut som at de går liksom du, ikke sant? Men de går likt hele veien. Hvis jeg tar den musa over sånn,
Da ser du at de går likt, ikke sant? De går faen meg likt hele tiden. Prøv å ta papir over skjermen deres og følg dem. Fy faen! Jævlig! Oi, i svarteste. Ok, a motion of disappearing dots. Oi, i svarte faen! Se inn i midten på den greia, da vil de gule greiene forsvinne etter hvert. Jeg ser de faen ikke noe. Og der ser de... I svarteste helvete! Ok, vi må finne en annen. Ok, den her var litt dårlig, men hvis dere ser på den blå i midten, så skal det se ut som at de snurrer, ikke sant, den i midten. Men den snurrer egentlig ikke i det hele tatt. Ok, den var ikke sånn wow, men nå skal vi se litt. Ok, det ser ut som at den der ene greia som blinker der, går i en annen vinkel, at den ikke går rett frem, men at den går liksom sånn, ikke sant? Men egentlig så går den i en hel perfekt linje rett frem. Ok, det ga ikke jævlig lite mening. Ok, hva mer spennende kan internettet gi oss nå? Ok, det bildet der, det er faen meg drøyt. Det ser ut som et ansikt derfra, og så ser det ut som et ansikt fra siden. Se på det! Det er drøyt! Jævlig kult, og sammen med det bildet der. Ikke det da, faen, det var helt fucka. Eller den faen ligner jo på meg... I faen, og sykt! Ok, på det bildet der så kan... Oi, helvete, det er en hest. En mann. Hvor mange menn kan man se på det bildet her? Sånne bilder er faen meg helt syke. Jeg var sikker på at det var et ansikt frem til nå. I faen, skutte faen. Og den dritten der, det ligner på en ann, men ser du den veien? Er det en ann eller en kanin, det der dritt? Den er forbannet meg litt. What? Fingerprint? Det er jo en hund. Du, din jævla idiot. Sånn, det er forbannet meg egentlig. Nei, men, ok. Jeg ville bare ha en liten fredagsvideo for å få mer views og penger. Neida, jeg tuller. En video er alltid bedre enn ingen på en fredag for å si... Upps, der stopper kamera. Det jeg skulle si, en video på en fredag er bedre enn ingen video på en fredag, synes dere ikke? Så når jeg har tid noen ganger, så kan jeg gjøre det. Hva synes dere om gårsdagens video da? Likte dere den? Hvis dere likte den, så må dere like, favorite and subscribe på denne her kanalen. Så snakkes vi i neste episode på min kanal. Snakkes i morgen, faktisk. I morgen kommer det en video. Ha det!